Det skapes et inntrykk fra enkelte om at norske velferdsordninger på spill. Det overhodet ikke tilfellet. Finanskrisen skaper problemer for en rekke land, også for Norge, men det skaper likevel ikke problemer for våre norske velferdsordninger. Vi har muligheten til å finansiere de, og det en stor interesse både fra høyre- og venstresiden i Stortinget om å gjøre nettopp det. Og det begge sider som har vært med på å bygge opp velferdsordningene slik de i dag. La meg også legge til, at handel med på å bygge ned spenninger. Handel med på å bidra til å skape velstand og hente millioner av mennesker ut av fattigdom. Handel faktisk den sterkeste økonomiske drivkraften verden har sett, og uten handel vil man igjen gå tilbake igjen til tiden med velstandsnedgang. Så det noe denne finanskrisen burde lære oss, så det at vi må ikke legge unødvendige restriksjoner på handel mellom land. Så til representanten Slagsvold Vedum og i forhold til Hellas. Det et par momenter som representanten bør ta inn over seg. Det første at Hellas gikk inn i eurosamarbeidet med falsk flagg. Hellas villedet sine venner i eurosamarbeidet. De var ikke redelige i forhold til hverken budsjettunderskudd eller annen økonomisk data. Det hevet over enhver tvil om at lave renter ble for fristende for grekerne. At man nå har fått en statsgjeld på 120% av BNP et kjempeproblem. At man nå trolig 125% av BNP innen utgangen av året enda mer alarmerende. Og at det grekerne som sitter med sin egen nøkkel, ja, det burde også representanten Vedum være tydelig på. Det ikke opp til hverken verdenssamfunnet, IMF eller til eurosamarbeidet å redde grekerne. Det må de gjøre selv, men de bør få hjelp av IMF på veien i forhold til lån som skal betales tilbake i forhold til garantier. Så mener jeg at representanten Slagsvold Vedum ikke tydelig nok på andre momenter i forhold til Hellas spesielt. Kampen mot korrupsjon taklet på en alt for dårlig måte. Det problematisk at man har land i Europa som har korrupsjon som tilsvarer et gjennomsnitt på 10 000 kroner per innbygger per år. Og at ikke man har gjort mer de siste årene uavhengig av regjering svært beklagelig. Så i forhold til en svart økonomi. Vi kjenner svært godt til at Hellas har en stor svart økonomi. The Economist skrev nylig at man anslår at 15 milliarder euro kunne hentes inn til statskassen dersom man taklet den svarte økonomien. Og når man samtidig har en pensjonsalder på 61 år, og Tyskland har nå hevet sin pensjonsalder fra 65 til 67, så viser det igjen at man har betydelig å gå på før man trenger å gå på velferdsordninger som vi tar for gitt, og da jo pensjonsalder på 67 år for eksempel et av de